CFO-indeksen for første kvartal 2022 kom inn på 59,3, som et høyt tall. Det noe ned siden euforien vi hadde i fjor høst, men det fremdeles på et nivå vi ikke har sett siden for eksempel mars i 2019. Og så det viktig å først si at denne undersøkelsen tatt opp etter Russlands invasjon av Ukraina. Med andre ord, det var kjent informasjon. Og når vi ser på undersøkelsen, som jo har en veldig jevn og solid score, så ser vi likevel spor av usikkerhet rundt den geopolitiske situasjonen. Vi ser at man bekymret for inflasjon, og man ser at den presset som i mange av vareforsyningskjedene også en bekymring for CFO-ene. Og så ser vi naturlig nok en del forskjell på ulike bransjer. Noen bransjer, sånn som energibransjen, transport, relativt sett mer optimistisk, mens retail og fast eiendom mer pessimistisk, Thomas. Ja. Og de jevnt over ganske positive her, altså, men de ikke keen på taprisikoen. Det et gjennomgangstema. Risikoen skal ikke opp, hverken finansielt eller operasjonelt. Selv om finansene veldig sterke. Kanskje på sitt aller sterkeste nesten vi har sett. Og det nok begrunnet i at man bekymret for hvordan prispresset blir, hvor mye inputfaktorene koster, og om man klarer å skyve det opp på forbruker, man får de marginene man vil ha. Og så man nok også bekymret for hva som skjer med rentene når sentralbanken nå skal møte inflasjonsproblemet. Og dette marginpresset som helt åpenbart ligger der, ser vi også da igjen i hvilke områder man prioriterer, slik at det et større fokus nå på å kontrollere kostnader, kutte kostnader, holde noe igjen på veksten, mer organisk, ikke så mye uorganisk, og i det hele tatt en noe mer fokus på det å stabilisere driften på et godt nivå. Og derfor har vi kalt undersøkelsen Back to Basic.